Club rally, and my first find is a silver button with some stamps. Yep. This isn't it. Next time, from a knife, slide. Yep. Det er ikke sølv, det er, hvis jeg skal gjette, så er det puter. Altså, beautiful. Det er ikke så rakt, egentlig. Nei, jeg fant en puter-ring, og den ligner jævlig på den her. På den handelsplassen. Vi ser at det er gult på kanten. Det er puter, det ser du på en måte når den er knekt opp, altså. First signal today. Oi, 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 hva er det der slags mynt? Det er fiber. Er det fiber, ja? Er det det? Ja. Å, syke da. Oi. Er det sånn? Ja, det var søkken stammen. 16,8. Sånn. Nei, vet du, det er sikkert tatt masse fra kanten av den gravhøyden som er spredd utover. Ja, det der er nok fra gravhøyden. Ja, det er utrolig fint. Det var ikke du. Er det dagens? Det er rart å ta. For det ligger i et vannkart. Finder of Viking coins. Du, det var litt kult. Det er ikke sant! Så der, inni der ligger det jo et minnekort. Fann, dere det der? Og det kan, dere kan jo se på filmen, for det er helt klart. Hva er det for noe? Et GoPro-kamera. Nei, hvor er det? Helgoland! Det er jo vanntatt kamera. Har de grevd det opp? Nei, det er bare lov! Det er dagens funn. Det er dagens funn. Noen som får den med kite eller noe. Ja, vi kan jo finne kamera. Kanskje du driver i land? Ja, man driver i land. Det er noen som har vært å padle. Ja, du kan jo finne ut da. Ja, det blir spennende å sjekke den brikka. Kjempefull. De som fyller et GoPro-kamera i skogen. Vi prøver å åpne den. Nå må de vente. Nå er vi i fallskjerm. Vi bare åpner den. Ja, fallskjerm hopper sånn neste. Du ser på videoen at kamera ramler mot bakken. Ja, vi må jo. Next find, in silver. Just a short roundup after the club rally. It was 27 adult, and 5 of these was female, and 4 or 5 kids detected 2 days, and we have 16 Viking Age find and 11 Middle Age find. 8 of this Viking Age was fibula, or part of fibula, or brooch, Viking brooch, and some of it I film, but not all, because I was in the other part of the field or something like that. So you can enjoy what I show and maybe get some more picture after. So thank you for watching, and please make a comment. Thank you.